For å løse denne diff-ligningen her, som jeg viste i forrige video, så gjør en det ved å gange på begge sider med e opphøyd i ax. Og da får vi etter hvert fram løsningen. Og en sånn faktor som en ganger med på begge sider, det kaller vi for en integrerende faktor. Og det er et litt sånn viktig begrep, fordi det viser seg at det kan vi gjøre i den neste generaliseringen av denne ligningen her, der vi ser at i stedet for en konstant verdi a her, så har vi en funksjon av x. Og da er det løsningen her er å finne den integrerende faktoren, sånn at vi kan bruke en tilsvarende teknikk som på den her. Og det er jo ikke noe trivielt å bare komme på en sånn en integrerende faktor her, hvis ikke en har sett det før, og som på en måte finner opp det. Så det må jeg nesten bare presentere hvordan det er. Men jeg vil prøve å forklare det, sånn at en kan forstå det. Hvis vi først ser på den her, y ganger e opphøyd i integralet av p av x dx. Det er jo merkelig i stedet å starte, men la oss se hva som skjer hvis vi deriverer den. Da må vi bruke produktregelen, produktet av y og den her. Og da får vi y derivert ganger e opphøyd i integralet her, p av x dx. Og så får vi pluss y ganger den deriverte av den her. Og den deriverte av ex til, det er ex til, så vi får først denne her frem igjen, p av x dx. Og så skal vi nå gange med den deriverte av kjernen. Så vi må gange med den deriverte av denne her. Og den deriverte av integralen av p av x dx, det er rett og slett bare funksjonen p av x. Så vi ganger til slutt med p av x her. Så forklaringen her er jo akkurat tilsvarende det som jeg viste i forrige video. Bare at i stedet for a her oppe, så har vi funksjonen p av x. Og her ser vi at vi kan faktorisere litt grann. Og når vi gjør det, så ser vi jo at vi får fram det inni her. Det er jo identisk med det som står til venstre her. Og det betyr at hvis vi ganger på begge sider her med e opphøyd i integral av p av x dx, så har vi jo den antideriverte til det. Det står jo her. Og det betyr at den integrerende faktoren her, det er rett og slett e opphøyd i integralet av p av x dx. Så løsningen her er å gange på begge sider med den integrerende faktoren. Og da har vi denne ligningen her, som er egentlig steget rett før løsningen. Vi må jo da finne integralet av p av x, det er en del av løsningen. Og så må en finne dette integralet her. Og til slutt så må en da dele på den integrerende faktoren igjen for å løse med hensyn på y. Så la meg ta et eksempel på bruken av denne formelen her. Lage en oppgave på det. Så la oss si at dette er oppgaven. Y derivert pluss y over x er lik minus cosinus x. Og så står det spesifisert at x skal være større enn 0. Og det er ofte vanlig i differensialligninger at x er større enn 0. Men det er jo en forenkling, eller det gjør at vi kan forenkle litt i de uttrykkene som kommer frem. Så det er veldig greit at det er tilfellet. Men la oss se om vi kan få det her til å passe inn i det skjema for diff-ligninger av første orden, som er lineære. Vi har y derivert pluss p av x ganger y er lik q av x. Kan vi finne p av x og q av x her? Og så vi kan skrive det på en litt annen måte. Y derivert pluss også en delt på x ganger y er lik minus cosinus x. Da har vi skrevet det på den formen. Og da må p av x, det må være en delt på x, og q av x, det må være minus cosinus x. Så da tar vi og går videre med den. Jeg lager en liten mellomregning på å finne den integrerende faktoren. For det er jo e opphøyd i integralet av p av x til x. Og integralet av p av x, det blir integralet av 1 over x til x. Og det vet vi, det er ln til x. Eller egentlig ln til absolutt verdien av x, men siden vi nå er heldige å ha x større enn 0, så trenger vi kun å skrive ln x. Og den integrerende faktoren da,
kan vi skrive opp her. Dette fører til at IF er lik E opphøyd i ln x, som er lik x. Så det, der var vi heldige for en veldig grei integrerende faktor. Og da kan vi skrive opp på nytt her, og så ganger vi med den integrerende faktoren, som er x, og da får vi lik minus x cosinus x. Og da vet vi at y ganger den integrerende faktoren, nemlig y ganger x, det er da lik integrale av minus x cos x dx. Og ja, den minusen kan jeg godt flytte på utsida. Og det integrale her, det kan jeg jo også ta som en liten mellomregning. Integrale av x cos x dx, der har jeg lyst til å bruke delvis integrasjon. Så jeg skriver opp regelen for den under her. Og så har jeg inni her u lik x. Da blir du lik dx. Og så har vi dv. Det er da cosinus x dx. Og da må v være lik, skal vi se, den deriverte av sinus i cosinus, da må vi ha sinus her. Sånn. Og det betyr at vi kan skrive u ganger v, det er sinus x ganger x. Så jeg kan skrive det som x sinus x minus integrale av v du. V er sinus x, så vi har den her. Og du er lik dx. Og det betyr her at vi får x sinus x minus integrale av sinus x, det er minus cosinus x. Det vil si at vi får pluss cosinus x her. Pluss en c. Ok, så da er vi nesten i mål her. Da får vi y x lik minus det integrale der, som vi har her. Og hvis jeg nå deler på x på begge sider, så får vi dette som svar. Og dette er løsningen av den diff-ligningen. Og ja, jeg har bare lyst til å kommentere noe i tillegg her på slutten. La meg gå opp her igjen. For hvis en har fulgt litt med her, så kunne en komme til å stusse over at vi ikke får noen integrasjonskonstant her. Også vi får ln x her, men uten noen c. Men la oss se hvis vi tar med integrasjonskonstanten her. Det vil jo si at vi får ln x pluss c for eksempel, og da blir integrerende faktor e opphøyd i ln x pluss c, som blir, ja, kan ta en skrive, kladde litt her. Og så hva om integrerende faktor her er e opphøyd i ln x pluss c? Og da får vi jo rett og slett bare e opphøyd i c ganger med x. Og e opphøyd i c er jo bare en konstant. Vi kan godt kalle den for d hvis vi vil. Så vi får en konstant ganger x. Men la oss nå se hva som skjer når vi bruker den integrerende faktoren. Da får vi jo at i stedet for dette uttrykket her, eller den ligningen her, så får vi denne d-en som sniker seg inn der på begge sider. Men det er jo en konstant, så den kan vi jo forkorte fra begge sider i ligningen. Den blir forkortet på den måten her, så det vil si den bare forsvinner, og den har ikke noe å si. Så derfor kan vi bare sette c lik 0 her. Det er derfor jeg ikke tar med den konstanten her. Så det viser seg jo at det finnes uendelig mange integrerende faktorer her som funker. Men vi ønsker bare å bruke den enkleste av de, og det er nemlig når denne c-en er lik 0. Så en trenger ikke tenke på det her. Så når vi regner ut integral av p av x, så setter vi rett og slett bare c lik 0.